Velkommen til mandag. Klokka så mye som 17.49, og Samira, jeg tror kanskje hun skulle gi meg en mulighet til å gå, bevege meg, eller noe sånt, og nei da, og bare skifte side. Og det det som skjedde i hele dag, ifra jeg stod opp og til nå. Så fra klokka 7 til nå, med unntak at jeg satt og redigerte litt, så hadde det skjedd fabelaktig lite. Anne har laget noe brød, men du valgte å ikke inkludere det. Hva som skal skje nå? Det går ut fra det middagstid, men det er tradisjonsrike turen. Så litt senere ut enn de foregående dagene, i og med at klokka 17.57 nå, så yes. Går den tradisjonsrike turen og finner ut at du har helt på med noen middagsting. Ja, jeg driver på å sysle med middagsrelaterte ingredienser i hvert fall. Vi skal ha noe veldig spennende i dag. Vi skal ha litt ost. Ostepanetta av kylling og pommes frites. Og her det store spørsmålet. Jalapeno eller bananpepper? Hva du skal? Jeg tror jeg tar bananpepper. Jeg synes den smaker hakket bedre. Jalapenoen litt hotter, bananpepperen smaker litt bedre. Så. Hva det å ta i jalapeno hvis den hotter? Pirr litt. jo. Spørsmål nummer to til pommes frites. Klassisk salt eller Hoff Hele Norges pommes frites krydder, grillkrydder? Det får bli 100% opp til det. Det blir sikkert salt. Så det var egentlig det. Da skal jeg ta i hive meg i gang. Jeg skal få pommes frites i frityr, airfryeren og få panettene på panna, og så ses vi middagsbordet. Klokka bidde 18.19. Maten kommet seg på bordet, og på TV-en så det queuet opp med den nest siste episoden av The Walking Dead i sesong 11, som 23, Family. Hva du? Du har nettopp fått... Ja, ok. Dude. Men ja. Fakt, du hårer litt på maten nå. Det var ikke det som var intensjonene dine. Nei, det, jeg vet det rett og slett. Men, som vi har pratet om før, når du går, så bare drøsler det håret av det. Har du leid det nå? Få noe bra å gjette, jeg fikk sånn dine. Vi et, og så ser vi der, og så kakker vi på den igjen. Sånn, da det faktisk talt bare for meg å få satt meg ned, redigert ihop alt det her, og så tror jeg vi ses i morgen. Med det, så sier jeg bare god natt. Takk for at du så på, og vi ses igjen.